Velkommen. Vi skal i denne filmen se på noen praktiske problem knyttet til tallrekker. Og et veldig godt eksempel på bruk av tallrekker kan være sparing i en bank. Hvis vi setter inn et beløp på en bankkonto, og vi lar det beløpet stå et visst antall år, så kan vi finne ut hvor mye som er på kontoen ved hjelp av den formelen her. Og den fungerer på den måten at vi har en startverdi, et innskudd. Så har vi en vekstfaktor. Og så har vi antall perioder slik. For eksempel så kan vi tenke oss at vi setter inn krone 8000 på en konto som har 1,03 som vekstfaktor, det vil si 3% i årlig rente, så lar vi den stå der i 5 år. Da vil det uttrykket her fortelle oss hva som står på konto etter 5 år, når vi da satt inn 8000 kroner. Noen ganger så setter vi inn kanskje et beløp i begynnelsen av hver måned eller i begynnelsen av hvert år. Og da vil ikke den formelen her fungere, for den tar for seg kun renters rente av et opprinnelig innskudd. Så hvis vi utvider oppgaven vår litt, og så sier vi at vi setter inn krone 8000 hvert år på en konto med 3% rente. Konto med 3% rente per år da. Per år. Så da setter vi altså inn et nytt beløp hvert år. Og problemstillingen her er jo at det første innskuddet vil jo få sin renter og sin renters rente. Og så legger vi på et nytt innskudd, og så får vi da renter og renters rente av det. Og da må vi løse oppgaven på en litt annen måte. Hva står på konto etter, ja, vi kan ta på slutten av det fjerde året, eller da etter 5 år, ved begynnelsen av det femte året, eller etter 4 år, om man vil. Dette her må løses ved hjelp av det vi kaller for en geometrisk rekke, og så skal vi se på ordet for det blir slik. Nå setter jeg opp et litt sånn hjelpesystem her. Første året, andre året, tredje år, fjerde år og femte år. Slik. Ja, vi trenger egentlig ikke femte år, men vi skal nå prøve å systematisere det vi gjør. Og da skal vi jobbe oss litt baklengs. Vi tenker oss på det fjerde året. Der setter vi inn 8000 kroner. Så nå begynner vi faktisk baklengs. Og så sier vi at vi skal jo prøve å finne ut hva står på kontoen på begynnelsen av det femte året, eller da etter det fjerde. Og da ser vi at de 8000 kronene som vi setter inn på konto ved begynnelsen av det fjerde året, de har vokst til 8000 kroner ganget 1,03 som er vekstfaktoren, det var 3% rente, husker vi. De har stått der i 1 år. Okay. Tilsvarende så setter vi jo inn 8000 kroner ved begynnelsen av det tredje året. Og de har jo ved slutten av det fjerde året
stått der i 2 år. Så da har jo de blitt til 8000 ganget 1,03 opphøyd i annen. Og så i tillegg så har vi jo da disse 8000 vi satte ved begynnelsen av det fjerde året. Og så kan vi tenke akkurat likt med pengene vi setter inn ved begynnelsen av det andre året, 1,03 opphøyd i tredje. Og de pengene vi setter inn når vi begynner å spare ved begynnelsen av det første året, de 8000 kronene der, de har jo økt til 8000 ganget 1,03 opphøyd i fjerde, for de har stått der i 4 år. Totalsummen på kontoen er jo summen av disse verdiene her sånn. Og dette er en geometrisk rekke, fordi at hvis vi tar et hvilket som helst ledd her sånn, for eksempel 8000, da er det A3. 8000 ganget 1,03 opphøyd i tredje. Så deler vi det på det foregående leddet. Husker da ved å ta et ledd og dele på det foregående leddet, da fikk vi det som kaltes for kvotienten. 8000 ganget med 1,03 opphøyd i andre. Og da ser vi at vi kan forkorte bort det aller meste her. Vi sitter igjen med kvotienten, som er 1,03. Så det er vår K. Og da har vi det vi trenger for også å finne ut summen av denne tallrekka her sånn, med kvotient 1,03. Vi vet at formelen for summen av det endte leddet i en geometrisk tallrekke er det første leddet ganget kvotienten opphøyd i endte minus 1 delt på kvotienten minus 1. Og hvis vi da skal regne ut summen etter 4 år, ja, så setter vi bare opp det første leddet, som er 8000 kroner, ganget med 1,03. Og så får vi kvotienten 1,03 opphøyd i fjerde. N er 4. Minus 1. Delt på kvotienten 1,03 minus 1 slik. Og så er det bare å regne ut, og da ser vi at denne summen blir 34.473 kroner. Så sparing, hvor man sparer en fast sum hvert år eller hver måned, det er et sånt veldig konkret problem hvor vi bruker tallrekker, geometrisk tallrekke, for å så løse dette her.